Velkommen. Takk. Skade. Det må jo bety at du har utsikt fra første rad til mange av de største utfordringene vi står overfor. Spesielt innenfor klima, vil jeg tro. Ja, ja. Det har du rett til. Vi har virkelig vært tett på det, særlig året som har vært bak oss, så vi virkelig får kjenne på de ekstreme værforholdene. Så vi har hatt mye å gjøre. Ja. Og det har jo bare fortsatt inn I år. Det bare å titte ut. Winter is coming, som vi sier da I forsikring. Ja. Sier dere det? Nei, vi gjør ikke det. Men, nei, men vi går helt klart mot en ny normal, så det må vi ta inn over oss. Og da det viktig for oss at det vi bygger og gjenoppbygger, det robust nok til å tåle villere og våtere vær. Så jeg litt en kjerne I forsikring da. Vi skal være der for kundene våre når det uventede skjer. Og ekstremværet som hans, som vi hadde I fjor, det står jo for enorme ødeleggelser. Og for oss det selvfølgelig viktig å gi den umiddelbare hjelpen til kundene våre, sammen med partner og leverandører. Men kanskje enda viktigere jo at vi unngår skadene for å sikre liv og helse og verdier fremover. Og det best også for klima. Ja. Jeg rakk ikke lese opp hele CV-en din under introduksjonen. Det enda mer. For du har jo også hatt lederroller I en side I Baltikum og I Sverige. Og det pirrer min norske modellnysgjerrighet. For da lurer jeg på om du kom hjem til Norge med et annet syn på norsk arbeidsliv og på ledelse enn du hadde før du dro. Så det var en overgang for meg å gå fra Norge, da, trygge store konsernet I en side, og så lede en liten virksomhet I en utfordret posisjon med lønnsomhetsproblemer, først I Sverige og så I Baltikum. Så, men hvis jeg skal nevne to ting da, som jeg tar med meg tilbake igjen, så det ene jo viktigheten å jobbe med menneskene I organisasjonen. Hvordan man går frem for å få det med seg, hvordan man får tillit, og som flere har vært inne på, da, å forstå konteksten, forstå kulturen, styrken og svakheten I virksomheten, markedet, hva folk opptatt av, og hva de vil oppnå, jo veldig viktig. Så tenker vi ofte at det typisk norsk å være god, men det ikke alltid sånn at oppskriften fra Norge fungerer like godt utenfor Norge, og kanskje ikke alltid at det den beste oppskriften heller. Men det andre, da, det tror jeg også har vært nevnt en del ganger I dag, det å være god på gjennomføring. Vi har mange som gode på ideer og planer også, og det jo viktig. Men å gjennomføre planene, få med seg organisasjonen, ha stamina, stå I hardt vær, og finne løsningene da, innenfor de begrensede rammene, ressursene, tror jeg enda viktigere. Ja. Gjennom dagen, så du har jo vært her I hele dag. Du har kanskje fått med deg at jeg har en spesiell kjærlighet for elefanter I rommet. Ja. Jeg liker å se på de, kjæle med de. Og da må vi bare hoppe rett ut I det. Du jo en av få, ja, jeg må bare si det rett ut, du en av få, sjokkerende få med minoritetsbakgrunn I en stor konsernledelse I Norge. Hvilke tanker gjør du deg om det selv? Ja, dessverre kan man jo si da, tallene taler jo for seg, så det nesten ikke en poeng å kommentere. Så der har vi jo en jobb å gjøre, alle sammen. Det skal jo ikke være sånn at når man setter sammen et team, om man heter Ali eller Ola, skal ha noe å si. De gjør kanskje det bevisst, men mest av alt ubevisst, tror jeg. Og mangfold, det tror jeg alle snakker om I alle bedrifter. Det står på agendaen. Men mangfold I form av etnisitet, det kan være litt mer vanskelig sensitivt. For jeg jo lært opp til å ikke fokusere på ulikhetene mellom oss. Samtidig tror jeg vi må ha en større bevissthet rundt forskjeller da, hvis vi skal gjøre en endring. Det jo en verdi I forskjeller. Man viser hvordan det kan være en ressurs helt spesifikt. For de selskapene som vi en del av. Det litt sånn norsk berøringsangst? Ja, jeg tror det. Vi liksom litt redde for det for seg. Ja, litt for mye respekt for hverandre. Vi må være litt mer nysgjerrige for hverandre, og det går begge veier. Ok. Siste trøndervits I dag, men jeg trønder, så jeg kjenner meg igjen I den. Du den siste som får oppsummere her I dag. I løpet av denne lange konferansen, du skal få melde fasit. Oi. Ja. Fra ditt ståsted, hva slags lederskap det som mangler I Norge I dag? Det var et stort ansvar å få, Snorre. Jeg har fått veldig mange gode svar her I dag. Vi har jo vært inne på det. Det noe med at vi står I en krisetid. Det geopolitiske klimakriser. Vi har enda flere lovkrav som venter på vei, og teknologien kommer til å transformere både virksomheter og forretningsmodeller.
Og da jo det å stå i endring, da, selv om vi vant til å stå i endring, så kommer det oftere, og det mer omfangsrikt. Så jeg skal oppsummere tre ting som jeg tar med meg. Da. Det ene at den endringsmuskelen vår, den må vi trene opp enda mer. Vi må kunne lede gjennom kompleksitet, gjennom økt usikkerhet, og ikke minst utvikle organisasjoner da, som våger og tør å gjøre ting annerledes enn før, som mer dynamisk og kan snu seg rundt raskt. Det andre tror jeg at ledelse kommer til å handle mer om involvering og inkludering for å finne de beste løsningene. Mm. Jeg tror jo mer kompleks situasjon og jo høyere grad av forandring, desto viktigere det at det de flinke folkene i organisasjonen som finner løsningene og svarene, ikke lederen selv. Så det siste, jeg synes jo vanskelige tider litt spennende, for det jo en mulighet til å skape en sterkere mobilisering. Du får en tydeligere retning, tydeligere prioritering, og gjennomføringskraften tror jeg også kan styrkes. Så det jo en mulighet å ta. Og den oppsummeringen kan alle legge seg ved hjertet. Tusen takk til deg, Aysha Gulchin. Takk.